Man varmer opp plast opp I varmebokser, og så kommer det ut I noe som heter et diehead. Da plasten cirka 200 grader når den faller ned. Den faller ned av tyngdekraften rett og slett. Du skal lage en kajak på 430, så kommer det ut en pølse på cirka 4,5 meter. Og så kommer det to former som lokker seg rundt plasten, den plasttuben. Og der det 2-3 bars trykk. Og så det vannavkjølte former som gjør at man fort kan åpne formen og ta ut produktet. Så total tid på produksjon cirka 6 minutter.